har en telefon som går upp till hans låg. Och när den ringer på så svarar de hallå. Hallå, hallå, hallå. Vad är det som står på? Är det frälsesamän som är här? Jag kommer ringa oss här för vi har kastat alla sorgerna bakom vår rygg. Och vi ser dem inte mer, vi ser dem inte mer. Ja, vi har kastat alla sorgerna bakom vår rygg. Och vi ser dem inte mer. Jag är så lycklig, jag är så lycklig. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Jag är lycklig, jag är så lycklig. För Jesus är min allra bästa vän. Vi är så spårvagnen, den sorgen till himmel. Vår jul har en chaufför och Jesus konduktör. Och det går så lätt för vi har friden igen. Och Jesus är bästa vän. Är det vän för vi har kastat alla sorgerna bakom vår rygg. Och vi ser dem inte mer och vi ser dem inte mer. Ja, vi har kastat alla sorgerna bakom vår rygg. Och vi ser dem inte. Eirik?
Gidder du å sette deg på King Crimson? Der, ja. Det max? Det max volym? Vad tar max? Här ja. Erik, hvis du lader telefonen igjen her. Ja, bra. Bortsett fra is. Also vor allem das Missverständnis ist abzusehen, als ob ich gegen die Technik sei. Ganz im Gegenteil, ich sehe in der Technik, in ihrem Wesen nämlich, das,
der Mensch unter einer Macht steht, die ihn herausfordert und der gegenüber er nicht mehr frei ist. Dass sich hier etwas ankündigt, nämlich ein Bezug des Seins zum Menschen. Und dass dieser Bezug, der sich im Wesen der Technik verbirgt, eines Tages vielleicht in seiner Unverborgenheit es nicht tut. Ob das geschieht, weiß ich nicht. Ich sehe also im Wesen der Technik den ersten Vorschein eines sehr viel tieferen Geschehnisses, was ich das Ereignis nenne. Eine der großen Gefahren unseres Denkens ist heute gerade die, dass das Denken im Sinne des philosophischen Denkens keinen wirklichen ursprünglichen Bezug mehr hat zur Überlieferung. Tiden revner, over evnen, et lys av rene farver, bærer skapelsesmørket frem mot paradis. Over stup og svarte fjell, over synd og sorg, dyppes haver og myldrende dyr i øyeblikk av sol. Og det er skapelsen selv som endelig kan puste ut. Det går en rift gjennom hele universet, og som skiller gjør at alt to kjønn. Og hele universet ser ut som alt som lever på en måte prøver å hele denne riften som går gjennom skapeverket. Ellers vil jeg jo si det at kanskje at en del av mine kjærlighetsdikt kanskje ikke bare handler om det de selv sier, nemlig om kjærlighet mellom mann og kvinne. De handler kanskje like mye om at jeg bruker kjærligheten som en metafor for å skildre tap, nedlag, barndom. Jeg har masse som har skjedd meg, men kjærligheten er mye for. Så den beste kjærligheten er langt. Thank you.
slitsomt, eller Erik? Nei, det går greit. Ja, jeg bruker ganske svære kroker jeg også, altså. Men... Gjøre! Ja. Tilfelles nytte, feit og glede. Så sier han til slutt, bak en hver stor mann står en svært forundret kvinne. Pulsa. Bak en hver stor mann står en svært forundret kvinne. Yes. Håven ligger i... Ja. Ligger på høyre siden, tror jeg. Høyre siden. Du må filme, Erik. Ta under vann, under vann. Ut kamera under vann. Vi skylder av en huske. Haven, vi fikk fisk der. Ja. Fisk og pinne. Faen hva vi fikk. Nå står det en fabrikk som produserer bare rock. Statsmannen i sør. Jeg tror ikke du vet hva du gjør. Nu er allting borte av det som barndommen min så. En fredelig ferskjell spyr ut fabrikkrøyk som er grå. Ikke har dere spurt oss hva vi ville ha? Så sier meg minister, hvis at dere begynner med oljeboringen, hvor faen tror dere fesken våre spyr ut av? Nå skrik dem seg her som er velstand så stor. Statsmann her nord. Jeg tror ikke heller at du fremmer folkets et ord. Turistattraksjoner. Ja, det har vi også her. Vi har jo minnet sola, Svolvegget av Torgaten, men om sommeren så har vi et jævla dårlig vær. Nå skal det betales avgift på alt. Og det skulle ikke forbause meg om at vi om vinteren er nødt til å betale avgift på grunn av at det er så jævla kaldt.
Nu må dem som sitter og styrer pina det ta til fornuft. Hvor mye dere enn spår, så husk at det naturen selv som rår. Gille! Hvem tror du får fiske? Og så skulle jeg vite at den var på bakken da. Tråkket jeg på den. Ja. Det var ikke det går bra. Skal jeg skylde? Ja. Unnskyld. Det var fin fisk da. Og ja, hun prøver å redde seg inn med det. Ja. Skryte av fisken. Ja, men jeg tenkte på det i starten. Akkurat, det var smart. Nei, bare landlig her. Sorry for at jeg... Det går bra. Jeg skjønner det. Skjønner du det? Nei. Du kan klare meg det da. Du er jo sånn selv, sier du ikke det? Nå? Jo. Jo da, jeg skjønner. Forklare, ja, jeg kan forklare da jeg var ute og fisket med... Broderen i... Filmer fortsatt, ser du til? I Nord-Norge. Så fikk vi en motorstopp ut i Ramtunnet. Og jeg dro og dro og dro i den motoren. Dro og dro og dro. Til slutt ble jeg så sint at jeg tok den nye kniven jeg hadde fått. Det var 14 eller 15 år og pelte den på havet. Jeg forstod selv ikke broderen hva som skjedde. For en gang ble jeg så sint selv, og det var når jeg satt og skrev på en semesteroppgave en gang. Og så krasjet PC-en, og det er ikke lagret noen stund, men jeg tenkte ja, ja. Open Office, det er sånn automatisk lagring på lagret, så jeg var ikke alt for stresset. Men så greide den ikke å gjennomføtte det. Det er skikkelig sint. Oi, sant. Så tok jeg bare musen med heilen rett inn i døren. Det ble en ny mus etter hvert. Nå må vi bort og prøve lykken bort i elva.